løper ut og setter meg ned og hører ofag. Skal du ikke på din skole i dag? Nei, det er deilig å ha fri i dag. Ja, Larsen har koset seg, han sitter på stranden. Han har en pilsner i sin høyre handen. Radio på øret, nå kan vi høre ofag og fri i dag. Larsen. Ja, respekt.